Livegym.no har de siste årene revolusjonert måten flere tusener av nordmenn trener på. Om du liker å trene sammen med andre, har vi en god nyhet til deg. Med vår videochat kan du nå trene og kommunisere med dine venner under treningstimene. Tren sammen på livegym.no I dag. Det koster kun 50 kroner måneden, og det ingen bindingstid.